Velkommen til årets 1. mai-feiring her fra Melahuset. Jeg heter Berit Tevik, og jeg er leder av Fagforbundet Barn og Oppvekst Oslo. I løpet av den kommende timen vil det bli appeller fra Khalid Salimi, som er direktør her på Melahuset. Dere vil høre fra Sofia Rana fra Rødt Oslo. Rania Elias, som er leder av Jubos Cultural Center i Palestina. Og Marte Valle, som er artist med et brennende engasjement for blant annet situasjonen i Moria-leiren. I tillegg vil det bli nydelige toner fra Gatas Parlament og Hyklerne. Og vi vil at dere der hjemme skal delta med deres paroler. Og da kan dere ta bildet, poste det på Instagram eller på arrangementssiden på Facebook, og merke det med hashtaggen paroler fra folket. Så da er det bare å lene seg tilbake og kjenne kampånden vokse. Samfunnsstøtterne som trekker ned, som fikk alle røkkene. Det kan skure dekket hvis det er møkkete. De rekker det for lenge til, ikke det. Riktig, det er viktig, Per. Vi bytter eliten med stuepikene. Det er likhet, og det liker ikke rike. Det vil vi ikke la oss splitte svart og hvite. Bare drit i det. Vi piker på jobb, de rapp og tar over skipet med klassekamp, masse funky, bass og diskant og sånn. Rasende masser som raser inn og raser i palasser. Rasser, vi er så mange, vi dessuten danser drag. Lager mål og tosser masse kasser med flaskepart. Noen vil kanskje si jeg er litt krass iblant. Side om side, av og til er det bra med bråk. Staten og kapitalen, de sitter i samme båt. Men det er ikke den som ror, så jeg er redd at vi kan bli det til å kjempe for. Arbeider, makt, katt og parlament er kjente for våre fete tekster. Si hva du vil. Rederier sluker alt, det blir bare spill. Som er rigget til det går, er vill i moment 22. Til det er bedre å kaste cocktails enn å stemme på noe. En eller to, helt på toppen av pyramiden vi bærer på. Skjærer over beina dine og fortærer dem rå. Som en trebein, krokarm og lapp over øyet. Stormer vi brua kjapt og tar over styring av fartøyet. Stat og kapital danser sakte pass og doble. Makta vrikker, drikker bobler og klas og kobler. Nettverk med rike like svinn, leker voldsom best. Men utelater menig mann fra dansen for fest. Setter ikke folk med penger i bås. Arbeider, makt, gatas, parlament er kjente for våre fred.
Kjære alle sammen, hjertelig velkommen til Melahuset, og gratulerer masse med dagen. Det er over 40 år siden at på denne dagen, 1. mai 79, at antirasistisk bevegelse startet i Norge. Og nå, etter at dette huset er etablert, Melahuset, som prioriterer de kulturuttrykkene som kommer med migrasjon, dans, musikk, litteratur og så videre, at vi også satser på å markere enkelte internasjonale dager. 8. mars, kvinnedagen, 1. mai og så videre. Og det er fordi vi ser at mens grenser over hele verden holdes stengt, så ser vi behov for å begynne å jobbe med solidaritet etter denne krisen er over. Og det mener jeg at det er mulig, fordi det ser vi nå, at i krisetider folk kan vise solidaritet med hverandre. Det har vi lært nå. Og jeg ville foreslå at vi bruker denne krisen til å også ha en visjon fremover, og det er at vi skal ha en verdensstat som er velferdsstat, og som jobber for alle barn, om de er fra Lesjaskog eller Timbuktu. Og det er to ting som en sånn verden kan prioritere. Det ene er fordeling av alle goder til alle, og å benytte naturressurser på fornuftig måte. Og mens vi venter på denne snille verden, så kan jeg vise boykott til israelske frukt som en solidaritet til palestinsk folk. Gratulerer med dagen. Kjære kamerater, god kampdag. Vi kan ikke møtes på ekte og gå i tog sammen i år. Det er veldig synd, men det betyr ikke at vi ikke kan fortsette å kjempe for rettferdighet selv om vi må være hjemme. 1. mai er en kampdag mot urettferdighet. Historien er full av fortellinger om folk som har stått på barrikadene for å kjempe for sine rettigheter. Historien er også full av fortellinger om folk som har stått opp for andre rettigheter, både her hjemme og rundt omkring i verden. Dette er en dag for solidaritet. Vi må fortsette å jobbe for at ingen skal diskrimineres på bakgrunn av hudfarge, kulturell bakgrunn, religion eller legning. Rasisme er farlig, det fører til utestengelse, hat og vold, og det splitter oss og setter oss opp mot hverandre. De siste årene har vi vært vitne til en ny framvekst av høyreekstreme og nazistiske miljøer, og alle må gå i fronten for en bred folkelig mobilisering mot disse. Denne kampen må tas hver eneste dag. Hvis du ser noe sånt i ditt nærmiljø eller hører noe, si ifra. Vi skal gjøre en arbeidersang til ære for fjorårets kanskje viktigste streik, nemlig Fodora-streiken. Og da lagde vi en låt som heter Rulle med oss. Det er altså en nydelig, rosa, rullende, fantastisk, feine, flott låt. Og nydelig orkestrert av hyklerne her sånn. Så da tror jeg egentlig vi bare gønner på, ja, med Rulle med oss. Det er det vi mener når vi sier vi er meka. Om du tror på Jesus eller vender deg mot meka. En for alle, alle for en, så slutt reka. Hvor fucking forbanna? Kjøy, jeg ser bare rosa. Forklare saken soleklart og smart med gata sparlet rosa. Krava er som krava er, hvem faen er som er slava er, som veit hva sykkelhjelmen trigger og føler seg rana er. Det blir drama her om damen og kara her går i krigen. Tar innersvingen på svina som sitter i grisebingen. Hever våre never om hver en så stolte fane. For hver jævla industriarbeidsplass som lande. For den som kjører toget ditt, pluss trikk, buss og bane. Opp for hver eneste nomad og reindriftsame. For hattemakerne på Hødenfoss og Markus Trane. For den som sykler rundt i byen for å mette din mage. Jeg var 12 og uskissa med den feteste olajakka. Masse buttons mot NATO, narko og fuckmakta. Splitter nye barsesykkel, ruller ned på torget. Og på ryggen store uten pedalkraft stopper Norge. Den turis vi lar oss tråkke på. Kast deg på hjul for å slåss. Let's go.
eller kjenner oss fra før. Om du jager maten skjær eller får den levert på døra. Har du en demonstrat i magen, må du puste liv i gløra. Riv deg løs om du sitter fast i kløra. Vi tråkker på pedaler til du betaler oss taler. Eller tar og signer en på Taris av tale. Vi protesterer på sykkel til vi dropper med stykkel. Her blir temmelig sikker, andre tror på drøst stykker. Fordi at alle mennesker kjenner stilen hos. Få store smiler når vi vinker til dem. De rigger i gata dit vi tror. Enten dem som klemmer trær og sitter hvil. Men opp jokken opp i gata med Superman kappa. Han løfter på haka, han nappet tappa i jakka. Når jeg blir stor vil jeg bli med på sykkelstreikinga. Ruller rundt i rosa, synger sykkelstreikesang. Den tror vi smiler og stråker på. Kast deg på hjul for å slåss. Merhaba, hello from occupied Jerusalem, Palestine. In the time of Corona, we in occupied Palestine are facing tremendous challenges and ethical issues. Facing the Israeli occupation and the coronavirus pandemic, we have to protect our people's freedom, share responsibility, help each other and demand freedom for our Palestinian prisoners, lift the siege of Gaza and protect our right for immediate health care. We face this upheaval with you and the world through solidarity. Our Jerusalem Festival in July 2020 has been cancelled, similar to Oslo Mella Festival. It means this important meeting point and the right for artistic and freedom of expression will not be organized. It is a difficult decision until the lockdown is lifted. I believe everything will be fine. We think of you. Care for you, sending you love, solidarity, equality and safety from Palestine. Gratulerer med dagen, kjære kamerater og solidaritetsforkjempere. Denne dagen er fortsatt så utrolig viktig for så mange av oss. Vi startet rett før jul en aksjon som handler om å få evakuert ungene og de mest sårbare ut av de greske leirene. Dette har vokst seg til en folkeaksjon. Og det har det gjort fordi at det er ekstremt mange mennesker i dette landet her som ikke vil stå og se på hvordan Europa behandler mennesker på flukt i dag. Det har aldri vært så mange flyktninger i verden som det er nå. Og denne aksjonen handler ikke bare om å hjelpe de mest sårbare i noen få leirer i Europa. Dette handler om noe større. Det handler om at vi hele tiden må passe på. Vi må ta et oppgjør med dehumaniserende språk og retorikk når man snakker om mennesker på flykt som trenger vår beskyttelse. Våre medmennesker. Historien har vist at det har skjedd før. At denne retorikken og det språket har gått for langt, og vi må ikke hvile. Vi er medmennesker, og vi skal være et land og et folk som gir beskyttelse til de sårbare som trenger oss. Vi står på i kampen for rettferdighet, for likeverd og for solidaritet. Gratulerer med dagen. Ikke stort på dem som kaller seg ren, for vi er en for alle, og alle for en. Raser teori og fått ny forklær. Samme tolke lagt og blind vei, for det er en for alle, og alle for en. En for alle, og alle for en. Noen du har er til å se deg rundt og hate folk. Du bør ikke stole på at de nøyer seg med å prate om vold. Mot gjør, nei, jeg mener muslimer og venstre side. Så vil de slåss på pogromer og despotikker. Og hvis du ser tilbake, hvor skal du rette hatet? Hvis også skaffet skal stå, hvor skal du sette skaffet? Etter latten skaffer etter en mesterase. Men det beste prat er det beste å kaste fra seg. Hvem er det?
dine stemmer helt. Og hvis du ender her, hvor har du venner? Hvem tar rettighetene dine? Hvem sprenger ved? Hvem er innenfor? Hvem er de andre? Skal fattige folk fortsatt slåss mot hverandre? Du må ikke sove, du må ikke tåle alt det. Slutt å tåle dere opp, da intoleranse. Kast alle, kast alle, kast system forbi her. Helt for alle, og alle for en. Ikke stå på den som kaller seg ren. Forsyner seg grovt av samme fall. Prater ligger utenpå, men stikker dypt om du lar det. Ikke stol på den som skråsikker proklamerer svaret. Det er faen meg fare på fære. Hat og vokser sterkere. Åpne gamle sår, kan du merke det? Verkene, verken det eller merkene. Dem etterlater, etteraper ordene fra den en kaller retteskaper. Ja, er vi sammen om noe, så er vi sammen om noe. Uansett, ikke farger, ikke språk, ikke tro. Samme jordene skoa, samme sporene sola. Profetien nemmer oppfylt om du tror på de orda. Så hvem dikterer egentlig ditt fiendebilde? Forandring har skjedd bare om du virkelig vil det. Rette blikket, rette blikket, form, fall og vis, og fall og vis fler. Aldri mer skal vi behøve å rope aldri mer. Kast alle kastesystem, for vi er en for alle, og alle for en. Ikke stort på den som kaller seg ren, for vi er en for alle, og alle for en. Raseteori har fått nye forklær. Den samme tråken lagt til blind vei, for det er en for alle, og alle for en. Og alle får en. En for alle, og alle får en. En for alle, og alle får en. En for alle, og alle får en. Vi er gata hos Palamisen. Takk for oss. Og hyklerne dessuten, for ikke å glemme dem.